ser du det barnet der borte? Han har ingen steder å bo, så han sitter på gata. Det er selvfølgelig et ubehagelig syn. Så her kommer en tips for hvordan du skal gå frem uten å føle videre ubehag og lette hverdagen din for slike bekymringer. Du kan tro at han er lat, du kan tro at han er kriminell, anta at han står selv overfor andre, eller prøve å innbilde deg at han ikke er verdt. Om de tipsene ikke funker ut, og du fremdeles føler en viss ubehag, kan du alltid velge å bare lukke øynene og se bort. Du trenger ikke å bry deg. Strekk ut en hånd og redd et helt liv.